Ja, dirigenter, kjære landsmøte. Politikk skal også være gøy. Først så må jeg få lov å takke Siv for rosende ord før i dag, og ikke minst hennes utkvittering av at det i hvert fall kommer noe penger i revidert når det gjelder kommunene. Jeg har fått det ærefulle oppdrag å innlede til kommunalpolitisk debatt her i ettermiddag, og jeg skal forsøke å ta dere med på en liten reise gjennom 16 år med solid FrP-Høyre-styre i Os, og prøve å trekke noen linjer derfra og øve i den kommunevalgkampen vi nå skal inn i, og ikke minst hva vi skal holde på med i perioden 2015-19. I 1999 suste vi inn i kommunestyret på ei sak, eiendomsskatt. Da hadde Os kommune gått med underskudd i flere år, og vi sa tydelig at vi skal inn, og vi skal omorganisere, vi skal effektivisere, og vi skal få til dette uten innføring av eiendomsskatt. Vi fikk 36,6, ikke 36,9 som Jagland var opptatt av, men 36,6. Og vi har holdt oss over 35% i alle valg etter. Og vi har altså da, ja, det er lov å klappe for det, takk for det. Og vi har da klart å snu underskudd til overskudd. Vi har omorganisert, vi har avbyråkratisert, vi har delegert maksimalt av det vi kan delegere til administrasjonen, for det er tross alt de som sitter tettest på oppgavene som skal løses, som vet best hvor hen skoen trykker. Vi setter kursen, men lar administrasjonen og alle våre ansatte få lov å løse utfordringene i hverdagen. Vi har innført massivt med ny teknologi, IT-systemer, digitalisert arbeidsprosesser maksimalt. Vi nedbemannet i starten, ganske heftig. Det var nødvendig i 2001 å kutte. Få vekk en del mellomledd, og vi kuttet altså totalt antall ansatte i Os kommune med 7% i en runde. Det var helt nødvendig for å komme ovenpå og få handlingsrom til å drive samfunnsutvikling og utvikle tjenestene våre videre. Vi har konkurranseutsatt ganske mange tjenesteområder. Alt har vært satt under lupo. Hvor hen kan vi få de beste tjenestene til de laveste kostnaderne, slik at vi kan yte mer tjenester til innbyggerne våre. Og vi har solgt oss ut av energisektoren. Kapitalfrigjøring er viktig, og vi har da klart å ikke bruke salgsgevinsten, men sette hoveddelen av den i fond, slik at vi har hatt en løpende, veldig god avkastning fra 2001 og frem til i dag. Og resultatet, ja, det er at vi i hvert fall i fjor, for tre år på rad, hadde flere titals millioner, nesten 50 millioner i overskudd, 3,5% i netto driftsresultat. Dette er jo for kommunenørder, men det er viktig å ha orden på økonomien i bunn, skal du kunne klare å drive samfunnsutvikling og god tjenesteproduksjon for innbyggerne dine. Og vi har altså jobbet ekstremt mye med avbyråkratisering. Ny analyse, kjøre et barometer, det såkalte byråkratibarometeret. Det bør enhver kommunepolitiker fra FrP måle seg etter. Og vi er altså nå klatret til nummer to på lista over de kommunene med minst byråkrati og kostnader til styring. Og vi har altså da på KOSTRA-tall for 2014 kommet opp på tredjeplass når det gjelder lavest kostnad for tjenesteproduksjonen vår. Og det er vi helt nødt til, for dere kan kanskje tro at Os kommune er en rik kommune, men det er vi ikke. Vi er blant de 25 kommunene i landet med lavest inntekt per innbygger. Da er vi nødt også til å holde kostnadene våre nede, skal vi få dette til. Og det som er deilig å kunne stå her og fortelle til dere i dag etter snart 16 år i posisjon, har ikke vært en krona i eiendomsskatt i Os kommune siden 1999, og det skal heller ikke bli det inn i fortsettelsen. Jeg har vært litt tøff i en del sammenhenger, og for meg er eiendomsskatt kommunesektorens dop. Det er lett å ty til når det tårner seg opp utfordringer, og det er fryktelig avhengighetsskapende. Har du først innført det, så er det tøft å ta det vekk igjen. Vi er i en situasjon i dag der 353 av landets kommuner har eiendomsskatt i en eller annen form. Nesten 10 milliarder kroner tar man inn på eiendomsskatt i 2015. Jeg mener at det er et stort potensiale
for å effektivisere og dermed hindre denne usosiale skatten. For den rammer blindt, den rammer enkefru Hansen som sitter med en enebolig og har en lav pensjon til å betjene eiendomsskatten, akkurat på samme måte som den rammer næringslivslederen med 2 millioner i inntekt. Det er usosialt, og Fremskrittspartiet sier da klart nei til eiendomsskatt og i kommende valgperiode. Så er jo det viktigste vi jobber med tjenesteproduksjonen. Jeg skal ta oss med innom noen temaer. Jeg kan ikke ta alle, men noen. Og eldreomsorg er det aller viktigste for Fremskrittspartiet. Det har vært det i Os, det er det i resten av landet. En varm og verdig eldreomsorg. Vi har innført en rekke tiltak. Vi har bygd ut tjenesten gradvis og lagt på nye tilbud underveis. Det er mye spennende som skjer på sektoren for øyeblikket. Der er stort frivillig engasjement også, som vi må bli flinke på å utnytte innenfor eldreomsorgen, og da må vi legge til rette for dette. Ikke bare bygge ut nye sykehjemsplasser og jobbe med vår egen tjeneste, men også la andre krefter som har lyst til å hjelpe til og gi oss en varm og verdig eldreomsorg en mulighet for det. Og de eldste, de skal ha de beste bomiljøene, gjerne på de beste tomtene. Dette anlegget er Luranetunet som vi har i Os. Der skal vi snart bygge ut igjen nå. Og der har vi en visjon om å skape det flotteste hagearealet noe omsorgssenter i Norge har. Vi skal bygge et inndørs anlegg med 1300 kvadratmeter hage, tropisk oppvarmet, glasstak, trær, planter, rennende vatten. Rett og slett et fantastisk anlegg for våre demente og andre omsorgstrengende i midten av selve sykehjemmet. Det dreier seg om livskvalitet for den enkelte, beboer og deres pårørende. For oss dreier det seg også om å drive mest mulig effektivt. Og jeg nevnte konkurranse. På eldreomsorgen har vi hatt konkurranse på deler av vårt omsorgssenter. Skarp konkurranse mellom kommunens egen aktivitet i første etasje og den private i andre etasje. Og konkurranse, det stimulerer til å yte det absolutt beste i form av service overfor beboere, i form av pårørende, og de ansatte må også settes i fokus for at de skal velge den arbeidsgiveren som trenger de. Vi skal ikke gå inn i disse tallene i detalj, men det at vi har skapt den sunne konkurransen har først gjennom 2 anbudsrunder bidratt til at private har levert langt rimeligere tilbud enn det kommunen tidligere drev for. Og det aller kjekkeste er at kommunen har da måttet sett til sin konkurrent og faktisk jobber med egen organisasjonsutvikling, egen ledelsesfilosofi og gradvis fått ned sine kostnader også. Sånn at når vi da i siste anbudsrunde kunne oppleve at vår egen eldreomsorgsenhet leverte det rimeligste tilbudet, så har vi oppnådd akkurat det vi vil. Våre politiske konkurrenter flåste over at ja, nå var det slutt på konkurranseutsetting og dette i Os, og nå var det kommunen som var tilbake og skulle drive. Men det er jo dette som er det viktige, altså skape konkurranse for å utvikle tjenestene på en best mulig måte, lavest mulig kostnad, best mulig tilbud ut til våre innbyggere og mottakere av tjenestene. Og da er det jo altså både en direkte effekt ved at de private har vært billigere, og det er en indirekte effekt ved at vi har klart å effektivisere vår egen virksomhet. Eldreomsorgen blir viktig i valgkampen, og vi får god drahjelp, som vi har hørt tidligere i dag, av regjeringen vår. Både forsøket med statlig finansiering, og ikke minst nå overslagsbevilgning, tilskuddet som øker for nye bygg, 50% per plass, fantastisk, og vi får lovfesting etter hvert. Så må vi omsette dette lokalt, bygge ut nødvendig kapasitet, lansere nye tiltak og tenke kvalitet i alt vi gjør. Og så ligger det en resolusjon til behandling i morgen fra lokalpolitisk utvalg med noen tiltak innenfor eldreomsorg seniorpolitikk som vi håper at kan bli en realitet. Så hør her, Siv, der ligger et godt forslag om egne aktivitetskoordinatorer i alle kommuner knytt til eldreomsorgen for å ta ut frivillighetspotensialet. God sak for statsbudsjettet i 2016. Og der ligger en forventning om at vi leverer på det som står i regjeringsplattformen, nemlig å få fjernet, eller i hvert fall redusert, den urettferdigheten som har vært i samordning av pensjon for gifte og samboende pensjonister. Dette, Siv, blir det viktig å levere på i 2016.
Helse, rus og psykiatri, viktig område også, blir ikke omtalt så mye i det politiske ordskiftet, i hvert fall ikke psykiatrien og rusen, men vi ser nå hvordan denne regjeringen satser målrettet på å styrke kommunalt rusarbeid. Det er mange muligheter her også, og jeg synes det var en gledens nyhet å få vite at vi i revidert der også vil få en økning på 400 millioner kroner. Det handler om å se alle disse menneskene også. Det handler om rusmisbrukeren som man kanskje går forbi på gata. Det handler om naboen som sliter med psykiske problem, og ikke minst alle deres pårørende. Og så må vi få slutt på denne litt sånn uverdige behandlingen av ferdigbehandlede, såkalt utskrivningsklare pasienter fra sykehusene våre. Der skjer det i dag en håpløs fight mellom helseforetakene og kommunene om hvem som skal betale regningen, og det hender dessverre at pasientene blir de skadelidende ved at de blir da sendt att og fram mellom sykehus og omsorgstilbud i kommunen. En gruppe jeg har hatt veldig mye glede av å jobbe med, det er de psykiske utviklingshemmede. Det er en fantastisk gjeng å ha med å gjøre, det må jeg bare få lov å si, og vi har jobbet med selvfølgelig botilbud og avlastningssenter har vi bygd, og jobbet med det daglige tilbudet deres. Men så har vi også jobbet mye med fritid deres. Det å tilrettelegge for at de kan være med og ta del i aktiviteter i kommunen på ulikt nivå. Og det aller kjekkeste har vært disse fellesskapsreisene til Kypros og Lanzarote. Jeg har vært med noen ganger, som dere så i introfilmen her, og vi tar oss litt ut av og til. Men utrolig kjekt å registrere den livsglede som disse psykiske utviklingshemmede viser. Da har vi altså leid hele fly, vi leier hele hotell, og så drar vi og går et par hundre stykker, og så kjører vi et aktivitetsprogram sammen med de psykiske utviklingshemmede, deres personale og ikke minst deres familie. Utrolig kjekt. Og når vi da får i etterkant brev, for eksempel som jeg fikk fra en mor, som takker oss så hjerteligst for at hun for første gang på 17 år hadde hatt anledning til å reise på ferietur med hele familien. Og avslutta brevet med å si at hun gjennom de 14 dagene hadde opplevd at hun for første gang virkelig nådde inn og fikk kontakt med sin 17 år gamle, sterkt autistiske sønn. Da snakker vi livskvalitet. Bosetting av flyktninger og integrering er et viktig tema i kommunene, ikke minst slik situasjonen er nå. Der venter mange i mottak, og vi har et ansvar for å bosette og integrere på en god måte. Men jeg vil slå veldig tydelig fast at det må være kommunene lokalt som bestemmer hvor mange man skal ta imot, hva har man av kapasitet i forhold til bolig, arbeid og alt det som må ligge i bunn for at du skal lykkes med integreringsarbeidet. Det er viktigere å lykkes i integreringen av de vi tar imot, enn å være flinkest i klassen på å ta imot flest i den enkelte kommune. Det er min klare oppfordring til våre lokale folkevalgte. Og så må vi stille krav i forhold til introduksjonsprogram, i forhold til aktivitetsplikt, og det som er knyttet til dette feltet. Barnehage. Vi har jo hatt en fantastisk barnehagereform, ikke minst basert på at Siv og våre folk på Stortinget i sin tid fikk gjennomslag for noen veldig viktige prinsipper når barnehagesektoren skulle bygges ut. Direkte statlig finansiering, både til nybygg og drift, pluss likebehandling av private og kommunale aktører, skapte jo en ren bonanza i barnehagesektoren. Vi har bygd ut, men vi har også tatt konsekvensen av systemet sånn som det, slik at vi har solgt ut, privatisert våre minste kommunale barnehager i Os, sitter igjen med to store som vi kan drive effektivt, og som da kan være referanse også for hvor mye vi skal yte i tilskudd til de private. Jeg tenker at vi i kommende valgperiode må videreføre barnehagesatsingen, bygge ut lokalt når kapasitetsbehovet er der, og så må vi ha fokus på innhold her også. Se på åpningstiden, være fleksibel. Det er mange som har et arbeidsliv som ikke følger A4-modellen. Vi må også legge til rette for disse. Og gjerne da, som vi har gjort i Os, med en kontantstøtteordning også, utover det som ligger fra statlig hold. Vi har hatt en kontantstøtteordning også for toåringene, slik at vi får valgfrihet også ute i kommunen. Og så vet jeg at regjeringen er i gang med et arbeid knyttet til denne finansieringsmodellen. For det som fungerte så fantastisk bra
når Siv hadde hatt fingrene borti det, under lanseringen av barnehagereformen, skulle jo plutselig radbrekkast av de rødgrønne når de kom i regjering, og man skulle inn i rammefinansieringen og ta det der. Og det har skapt en masse uheldige ringvirkninger, blant annet knyttet til såkalt nullåringer og denne her stadige diskusjonen om det riktige tilskuddsbeløp til de private barnehagene. Så jeg håper inderlig at vi får en skikkelig gjennomgang av barnehagefinansieringen, og det raskt. Så skole. Vi har bygd ut massivt. Den siste fireårsperioden har vært liksom skolesatsing som har vært vårt mantra. Vi har måttet ha tatt det litt sånn bolkevis. Nå har det vært skole, i neste periode blir det eldreomsorg. Men vi har altså da bygd ut og satset tungt på inneklima og miljørettet helsevern og skapet det gode læringsklimaet for eleverne. Og så er det innholdet. Vi har et eget prosjekt som heter Prosjekt Bedre læringsresultat, som fokuserer på det å få best mulig læringsutbytte for den enkelte elev, ikke minst i forhold til tidlig innsats og se hver enkelt elev tidlig for å kunne hjelpe han eller henne gjennom skolegangen. Og jeg tenker at vi i kommunevalgkampen og i neste periode må ha fokus både på utbygging og vedlikehold innenfor skolesektoren, og gjerne i type oppvekst pluss sentra, der man tar inn idrett og kultur og legger det til skolearenene, fordi man da kan få en flerbruk og mye mer effektiv utnytting av investerte midler. Resultatfokus, tidlig innsats, jobbe med læringsutbytte, rett og slett være den gode skoleeier ute i den enkelte kommune, som gir våre unge håpefulle den best mulige start på utdanningen sin. Så har jeg et tema som jeg håper at vi kan bli fanebærer for i den kommende valgkampen. Nå har Ketil vist vei i forhold til satsing på vedlikehold på veisektor og jernbane. Jeg tror det er minst like viktig at vi kommunepolitikere tar opp den tråden og kjører frem vedlikehold som et satsingsområde i kommende valgkamp. Jeg vet at det er kjekt å klippe snore. Jeg er en av de som elsker å klippe snore. Men jeg tror innbyggerne våre vet at innbyggerne våre er vel så opptatt av at de kan sende ungene på en skole der toalettene er ordentlig og rene og det er nymalt og flott. Skal ikke være redd for å måtte gå på toalettet i friminuttet fordi det ser så skjebbig og ekkelt ut. Der man har veloppusset gode leiligheter, der man har gode omsorgssentre for de ulike grupperne vi tilbyr tjenester for. Vedlikehold er viktig. Ingen av oss ville tillatt at vårt eget hus forfalt år etter år. Vi hadde satt i gang vedlikeholdstiltak underveis. Vi hadde malt, vi hadde pusset opp, vi hadde gjort det ordentlig for å beholde verdien vi har skapt. Og i kommunal sektor er vedlikeholdsetterslepet dessverre stort. Det har vært neglisjert, det har vært lett å kutte ut når man skal saldere budsjettene, men min oppfordring er at vi setter vedlikehold på dagsorden i kommunevalgkampen 2015, gjerne med type tiltak som egne vedlikeholdsteam som vi har opprettet i OS, der vi altså har engasjert tømrer, maler, elektriker, type rørlegger, i et eget team som ambulerer rundt og jobber sammen med vaktmesterne om å ta løpende vedlikehold og mindre rehabiliteringsoppgave. Det er så mye rimeligere enn at du må ta en full rehabilitering når alt har gått skjeis. Så sats på vedlikehold, det er mitt stikkord for kommende valgkamp. Ja-holdning, det har flere vært innom i dag, inklusiv Siv. Vi skal være ja-parti, og ikke minst innenfor plan- og byggesak. Det er alt for mange som sitter og leter etter grunner til å si nei. I OS har vi et prosjekt, OS Inspireres, jeg skal komme litt tilbake til. Der har vi sagt at en av våre lovnader til osingene, det er at vi skal si ja til alt vi ikke har god grunn til å si nei til. Altså den omvendte bevisbyrden. Vi skal si ja hvis ikke det er veldig gode grunner til å si nei. Og det gjelder spesielt på byggesak. Det dreier seg om ombudsrollen vår, som vi har vært inne på. Det dreier seg om å skape vekst i den enkelte kommune. I OS var vi plass mellom 12 og 13 000 innbyggere når vi overtok FRP og Høyre i 99. Nå runder vi snart 20 000. Fantastisk utvikling fra å være på i landsgjennomsnittet i vekst, til nå å være blant de 10 raskest voksende kommunene. Og der er ja-holdningen en av de viktigste grunnene til at investorer søker seg til kommunen for å bygge ut boligtilbud, bygge ut næringsaktivitet, og det er en viktig årsak til at innbyggere flytter til OS.
Vi er et ja-parti, vi skal være et ja-parti, og vi får god drahjelp også her av vår egen regjering i forhold til innsigelsesinstituttet, i forhold til revidering av plan- og bygningslov, i forhold til det å styrke lokaldemokratiet. Så her er det bare å holde fanen høyt. Vi skal også fokusere på sentrumsutvikling. Det er viktig i mange kommuner, det å ta vare på kommunesenteret sitt, tettstedene, legge til rette for næringsutvikling. Vi har kjørt en del prosjekter i Os, der vi har rett og slett tegnet opp noen visjoner, noen ideer, noen tanker, og gått i dialog med grunneigere og næringsliv om å realisere det. På mandag starter vi graving av hele sentrumsområdet, oppgraving og legging av alt av infrastruktur i bakken, og så skal hele sentrumskjernen fornyes i løpet av de kommende årene, i et spleiselag med grunneigere og næringsliv. Så, visjoner. Skap noen visjoner for deres egen kommune, deres egen tettsted. Visualiser det. Jobb sammen med næringslivet på å få dette realisert. Gjerne i type offentlig-private samarbeidsløsninger. Og så var det dette krydderet som jeg har snakket om på disse videoteipene. Vi må ha litt gøy innimellom også. Vi er jo blitt godt vant i dette landet. Vi har dekket våre basale behov til en rimelig grad i aller fleste av oss, og da trenger vi litt mer. Vi klatrer liksom oppover i Maslows behovspyramide, og da må vi ha litt moro på toppen. Fritid, kultur, idrett, friluftsliv er viktig å ha i fokus. Men vi skal ikke gjøre alt i kommunene. Vi må dra med oss privat sektor, både frivillige lag og organisasjoner, men også private aktører i næringsliv og privatpersoner som er villige til å være med og sponse. Vi har altså på de 16 årene, og her er det noen som mener vi har tatt veldig mye Møllerstrand, men vi har bygd altså 2 flerbrukshaller med flere håndballflater, vi har 8 nye kunstgrasbaner, vi har 15-20 nye ballbinger, vi har bygd svømmeanlegg, badeanlegg, Karl, men det går godt, delvis kommersielt. Vi har bygd ut friidrettsanlegg, og mer er kommet. Vi har altså bygd kulturhus også, Karl. Det er synd å si det, men vi har det, men vi kunne aldri gjort det hvis ikke vi hadde fått inn 50% av investeringskostnaden gjennom gaver fra privatpersoner og næringsliv i regionen. Jeg har gått med lua i hånden og samlet inn penger. 96 millioner kroner har vi fått til å bygge Oceana Kunst- og Kultursenter fra privat sektor. Og når vi er et ja-parti på mye, så er det viktig å legge til rette også for friluftsliv. Det er ikke sånn at vi må bruke tvang og ekspropriasjon av dette. Vi kan gjøre det på en helt annen og mer smidig måte. Kan gå ut og kjøpe en strandeiendom som kommer for salg, og så kan man regulere deler av den til hytta og real, selge ut igjen, få inn penger på det, og kanskje kan Direktoratet for naturforvaltning, eller Miljødirektoratet, som det heter nå, kjøpe opp den viktigste friluftsdelen av området. Og dermed så har du gjort 2 ting på en gang. Både lagt til rette for vekst og utvikling i form av nye hytteområder, og sikret friluftsliv og friluftsområdet for allmennheten. Næringsutvikling, tilsvarende. Vi skal jo ha en kake å fordele. Og da må kommunene være på alerten i forhold til å være ja-parti overfor næringsliv også, når de har sine søknader inne om løyve og så videre på ulike felt. Vi må yte service, vi må si nei til eiendomsskatt, og vi må legge til rette næringsareal. Og så er det jo slik at nå kommer deler av selskapsskatten tilbake igjen til kommunene, og da blir det enda viktigere å drive fram en god næringspolitikk i den enkelte kommune. Og på toppen av det hele så må vi lage en eller annen plattform eller en overbygning. Vi har brukt Os Inspirerer-prosjektet, og lagt oss selv noen kjøreregler i form av et sett med verdier. Vi skal skape resultat, vi skal lytte med respekt, vi skal gjøre det vi sier som lokalpolitikere, faktisk realisere det vi står for, og så mener vi at vi må dyrke entusiasmen. Det inspirerer i seg selv. Vi har en visjon og en misjon, og tilsvarende har jo vi i FAP. Vi skal skape en enklere hverdag for folk flest, og så har vi noen verdier som vi må være tro på, tro imot når vi går ut nå i valgkampen. Handlekraft, frihet, trygghet. Kommunereform, nå ser jeg dirigentene kommet her, men de får ikke slippe til helt enda, 2 minutter til. Vi er nødt til å
ha et lite fokus på kommunereform. Det er en stor prosess som pågår, og våre folk der ute må være aktive i den prosessen. Det er et behov for å gjøre noe med kommunesektoren 50 år etter forrige skikkelige ryddesjau med Kjell-kommisjonen på 60-tallet. Det har skjedd noe med infrastruktur. Det har skjedd noe med kommunikasjonsmulighetene, ikke minst på IT-siden. Så større og mer robuste kommuner, få på plass skikkelig kompetansemiljø, få mindre statlig styring og kontroll. Det er kanskje det aller viktigste for meg, at jeg slipper å ha de der statlige tilsynene på nakken hele tiden, hvis jeg får det som jeg vil, og det er i forhold til det opplegget som regjeringen legger opp til. Og så blir det spennende på finansieringssiden. Vi har fått allerede vekstkommunetilskuddet, vi får selskapsskatten, og det kommer et nytt inntektssystem i 2017. Og så er det jo noe da, helt avslutningsvis, som heter fylkeskommune. Vi skal jo stille etter valg der også. Og vi må jo kjøre på de vante sporene i form av ikke minst det som angår Ketil sin sektor, nemlig fylkesveier og kollektiv, og bygge ut og drive vedlikehold og løfte fram det som er viktig på det området. Og så er det selvfølgelig da kvalitet i videregående skole, og ikke minst, som flere var innom på i debatten før i dag, dette med yrkesrettet utdanning, og få ned teori og inn mer praksis, slik at vi får og ned drop-out-prosenten. Og så ligger det i en resolusjon til behandling i morgen for lokalpolitisk utvalg, en åpning for at vi må begynne å diskutere hva skal vi gjøre med dette tredje forvaltningsnivået. For erkjennelsen i dag er jo at det er ikke flertall for FAP og Høyres tonivåmodell på Stortinget. Det er ikke flertall for å videreføre dagens fylkeskommune, og da blir spørsmålet, skal vi sette oss på sidelinjen i den kommende debatten om det tredje forvaltningsnivået, eller skal vi ta del i den? Og her ligger det en åpning og en invitasjon til landsmøtet om å si noe om at vi kan subsidiert gå for eventuelt færrest mulig og størst mulig landsdelsregioner. Oppsummert, vi må bruke verdiene våre for det er verd i valgkampen. Både i det å finne saker, men ikke minst å kommunisere politikken vår til velgerne. Lete opp lokale saker som angår nærmiljøet til våre velgere og innbyggere der ute. Få fram lokale kandidater og by på dere selv i kommunikasjon med innbyggerne. Og vær så snill. Snakk om mennesket. Sett individet foran systemet, som vi er utrolig gode på i Fremskrittspartiet når vi er på vårt beste. Se menneskene. Se medinnbyggerne deres. Vær med på å skape det gode liv for de dere har rundt dere. Rett og slett en enklere hverdag for folk flest. Og så kan man jo spørre, hvem er folk flest i kommunen Norge? Jo, det kan være Joakim som går i 4. klasse og som ikke helt har knekt lesekoden enda, fordi han sliter med litt dysleksi. Og hans foreldre som selvfølgelig er frustrert og fortviler over at han ikke får tilstrekkelig med tilpasset opplæring og hjelp til å knekke den viktige lesekoden. Det kan være Jorunn som driver gatelangs på leit etter 17-åringen sin, datter som nettopp har droppet ut av videregående skole og havnet i et rusbelastet miljø. Eller det kan være Arne, som ser på at mor si gradvis svinner hen og ender opp med tung demens, men som må bo hjemme med ektemannen fordi kommunen ikke har en sykehjemsplass å tilby. Og gradvis blir også far til Arne sliten av omsorgen han må ta. Og vi ender opp med at Arne sitter der og har to foreldre som trenger tung pleie og omsorg fra kommunen. Vi må se disse menneskene, og vi må legge til rette for å hjelpe dem. Det handler kort og godt om livskvalitet for alle. Så kjære landsmøtedelegater, kjære kommunepolitikere, skal ut og drive valgkamp. Se menneskene rundt dere, by på dere selv. Frem lokale gode tiltak, vær konkret, og jeg kan love dere at vi skal feire en valgseier etter 14. september. Godt valg!